Av alle ting så har jeg nå altså åpnet opp regnark Excel for å kunne forklare hvordan vi bygger opp takter og noteverdier for å vise matematikken i musikken. Kan hende dette enklere for noen å forstå det på denne måten enn å bruke tradisjonelle noter som helnoter, halvnoter, fjerdelsnoter og så videre. Og det jeg skal jobbe med, det skal gå i 4/4-takt. Så jeg klikker bare her i celle A3, så skriver jeg inn 4. For det skal være 4 slag i hver takt. Altså rytmen 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Jeg går bort til C, så skriver jeg inn takt nummer 1. Her skal takt nummer 2. Går tilbake til 1. Venstre klikker og holder nede, sånn at jeg merker begge disse to. Drar over, så har jeg merket begge to. Så går jeg på hendelen her. Og så drar jeg borte, og så får jeg borte var helt til jeg kommer til med 16 takter. Det er veldig vanlig at et vers i en sang er 12 eller 16 takter. Så her tar jeg 16. Nå er dette veldig lite, så kan jeg gå ned i hjørnet, så zoomer jeg inn, og så går vi helt opp til starten her. Og så kan jeg bare scrolle bitte litt ned, sånn at jeg får litt arbeidsplass under her. Her har vi første takten, og hvis jeg altså går tilbake for å vise her, så har vi altså sagt at det skal være 4 slag i hver takt. Det betyr at hver takt har altså en verdi på 4 slag. Hvordan skal jeg vise det? Jo, jeg går på insert, eller på set in, så det står på din maskin, og så velger jeg rektangel. Og så tegner jeg et rektangel her, så prøver jeg å tegne det så nøyaktig som mulig at det ligger inn forbi de celleveggene. Sånn at så nøyaktig som mulig er dette en hel. Dette er en hel takt. Hvis det var en note dette, så var det en hel note. Altså en åpen sirkel som bare 4 slag. Jeg kan ta Ctrl-C, Ctrl-V, så har jeg kopiert den inn. Så kan jeg sette denne under her. Og så klikker jeg på den, og så deler jeg den i to på denne måten. Ctrl-C, Ctrl-V. Hva har jeg nå? Jo, nå har jeg 2 halvnoter. 2 halvdeler. Her har jeg 1 hel, som var altså 4 slag. Her har jeg nå en halvnote, som var 2 slag og 2 slag. 2 pluss 2 er 4 slag. Så det jeg kan gjøre, det er å gå på denne, høyreklikke her, redigere tekst. Og så var det en veldig stor skrift, så kan jeg bare gå her, så kan jeg redusere den til for eksempel 8. Og så skriver jeg her at den skal altså være 4 slag. Det er verdien på denne. Jeg kan klikke den under her, høyreklikke, edit tekst, og så skal jeg opp igjen her på home, og så setter vi den også på 8. Og så er den bare verdt 2 slag. Samme i denne, høyreklikke, edit tekst, og så skriver jeg 2 tall. Så går jeg opp på hjemfunksjonen, der igjen, 8. Da kan jeg bare klikke her, holde ned og merke den, så får jeg opp boksen her. Og så vil jeg altså ha den på 8. 4 slag er den verd, 2 er den verd, og 2 er den verd. Så kan jeg ta denne, så nå har jeg merket, Ctrl-C på tastaturet, Ctrl-V, så får jeg en kopi. Og så prøver jeg å gjøre den halvparten. Sånn. Og da skal ikke den være verd 2 slag lenger, den er bare verd 1. Ctrl-C, Ctrl-V, så nå har jeg 2 firedeler, Ctrl-V, Ctrl-V, så har jeg da altså 3 firedelsnoter, og nå har jeg 4 firedelsnoter. Dette er det vi kaller for gå-noter. Det du kjenner fra før, det er at dette er helnote. Her har vi da 2, ikke hele, men 2 halvnoter. Noter. Og hva har vi da? Jo, her har vi det som heter firedels. Jeg kan skrive firedelsnote. Da ser du gjerne at det er dette systemet som også er notene vi bruker. Hvis jeg går opp her på insert, så kan jeg... Jeg skal først ta og så merke i en ny boks. Så går jeg på insert, shapes. Så kan jeg gå på en ellipse, så holder jeg nede der shift og tegne, så vil det bli en perfekt sirkel. Og den fargen på den, den skal ikke være denne fargen, så da kan jeg gå på format, og så kan jeg velge at den skal være sånn som dette. Da kjenner jeg den igjen at det er da en hel note.
Jeg kan sette den her bort i denne omgang. Det er en hel note. Ctrl-C, Ctrl-V, så har jeg en til her. Så, hvordan ser en halvnote ut? Jo, det er da en sirkel med en arm på høyre side. Insert, shapes, og da skal jeg bare ha en linje. Og da tegner jeg den opp sånn som dette. Cirka sånn som dette. Den skal ikke være blå. Jeg går her på format, og så står det her på shape outline. Den vil jeg da ha svart. Ok. Og så trekker jeg den inn til her. Så ser du at her oppe har vi da en helnote. Her har vi en halvnote. Jeg kan ta den, så holder jeg nede på shift, så merker jeg begge to. Hold ned Ctrl-C for å kopiere begge to. Ctrl-V, så får jeg ny her. Og så lenge begge merker, så kan jeg flytte begge to på den måten. Så her har vi to halvnoter, for det at de er åpne i midten, som vi sier. Hvis jeg nå igjen da tar denne, holder nede shift, altså pilen, og klikker også på denne figuren, så har jeg merket begge figurene. Ctrl-C og Ctrl-V. Så kan vi bygge videre her nede. Og hvor mange skal vi da ha? Jo, vi skal fortsatt ha to, men hvis jeg går inn i, hvis jeg klikker ut forbi, og så klikker bare på denne, og så skal jeg prøve å finne en fyllfarge for den. Shape fill, så tar den svart. Så ser jeg det at nå har jeg fått en firedelsnote. Og hvor mange firedelsnoter skal vi ha i en takt? Vi skal ha fire. Igjen klikker jeg på sirkelen, holder nede shift, altså pilen på tastaturet, klikker jeg over på halsen, så har jeg merket begge disse to elementene, begge disse figurene. Ctrl-C for å kopiere. Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Hvis jeg nå klikker her, så ser du at jeg får bare den ene. Så jeg må igjen holde ned shift for begge, så kan jeg dra de opp her. Og her skal vi altså ha fire gå-noter, så vi sier fire firedelsnoter. Trekker den opp her. Så dette er altså systemet i musikken. Og det er klart at hvis vi deler opp en hel av disse, altså en firedelsnote, hva tror du det kommer til å hete da? Hvis det er en hel note, en halv note, en firedelsnote, så deler jeg opp denne, klikker på den, og så tar jeg den enda mindre, sånn som dette, og så står det et tall inni, det er ikke så farlig, det kan vi ta vekk, med Ctrl-C, Ctrl-V, så fikk jeg den som jeg hadde tatt sist, ja takk, vekk med den. Så tar jeg klikker på den igjen, Ctrl-C, og så Ctrl-V. Så ser du her, jeg har nå altså delt opp en helnote i to halve. Altså en firedelsnote som er delt i to, den heter da ikke firedel, men åttendedelsnote. Og hvordan ser en åttendedelsnote ut? Veldig enkelt, merker disse to. Ctrl-C, Ctrl-V. Så flytter de ned her, bare så vi skal få den på rette plassen. Og så må jeg opp og sette på en liten figur. Jeg går opp på Insert, og så går jeg på Shapes. Og så kan jeg finne en liten sånn en dividutt til å henge på den ene siden. Jeg kan for så vidt bare bruke en strek. Jeg kan ta den en gang til, denne linjen her. Og så tegner jeg en liten strek, sånn som det. Og den skal ikke være blå. Så vi må opp på format, og så må vi ta shape outline på svart. Det har vi gjort nå. Og så kan jeg flytte den på plass på denne måten. Nå har jeg altså fått en åttendelsnote. Og hvor mange åttendelsnoter skal vi da ha innenfor en hel takt? Selvfølgelig så skal vi ha åtte stykker. En helnote, eller to halvnoter, eller vi kan ha fire firedelsnoter. Eller vi kan blande. Og det vi gjør når vi etter hvert da, hvis jeg zoomer litt ut igjen. Hvis jeg nå da skal ta og lage og fylle inn musikk, så er det altså disse verdiene jeg bruker i hver takt. Noe skal vare lenge, og noe skal vare kortere. Noe skal begynne med en gang, og noe skal begynne litt senere. Og det betyr at igjen så må vi ta og tenke litt på oppdelingen. Hvis vi ikke skal bruke åttendelsnoter, at vi skal bruke helnoter, halvnoter og firedelsnoter i starten for å gjøre det litt enkelt, så kan jeg igjen zoome inn så vi ser litt bedre, og så kan jeg prøve å gå på en takt her og forklare litt hva jeg mener.
Vi skal holde oss til helnoter og til halvnoter og til firedelsnoter. Så kan vi se, hvis jeg skal fylle noter her nå, så er det bare plass til en helnote. Men jeg kan gjøre det. Jeg kan ta denne, Ctrl-C, Ctrl-V, og så tar jeg den og trekker bort der. Så nå i takt 3 her, så har jeg fylt og brukt opp all denne plassen i denne takten. Så den varer 4 slag. I neste takt så kan jeg da ta Ctrl-C, Ctrl-V, så flytter jeg denne bort her. Og så ser vi, nå mangler vi noe i takt 4. Fordi at vi har bare brukt halvparten av den plassen som er her. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Og så er det plass til noe mer. Hvis jeg nå går ned her da, og henter en firedelsnoter. Hvor mange firedelsnoter må jeg da ha? Klikker under her. 1, 2, 3. Og så mangler vi der. Så tar jeg denne en gang til. Den, klikker på den, Ctrl-C, Ctrl-V, så trekker jeg den bort her. Så kan vi altså se, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så har vi symboler også for pause, at vi ikke skal ha noen ting, og det er på samme måte som her. Så hvis vi nå da går inn i rock hos Aviary, og skal begynne å komponere, så skal du se at det er akkurat denne måten vi tenker på. Vi bruker ikke noter, men vi bruker denne måten å tenke på, at vi hele veien skal fylle inn. Og det skal du få se i neste video.